heter Erik Alexander fra GS Kundesenter. Og i dag skal jeg vise deg hvordan du kan skrivebeskytte dine dokumenter i Office hvis du har sensitiv informasjon du skriver enten i Excel, Word eller PowerPoint. Nå skal jeg vise dere hvordan dere kan aktivere passordbeskyttelse på dokumenter dere eventuelt har med sensitiv informasjon, enten det er Word, Excel eller PowerPoint og lignende. I dette eksempelet skal vi bruke et tomt dokument opprettet i Word. Da tar vi først start for Word, velger for eksempel tomt dokument, skriver inn innhold. Når du har skrevet inn det du skal ha i dokumentet ditt, går vi til fil. Under informasjon vil du se en knapp som heter beskytt dokument. Trykk på denne, du får valg som heter krypter med passord. Der får du opp et nytt vindu, hvor du skriver inn ønskede passord. I dette eksempelet skal du bruke ABC123. Når du har gjort det, vil du få en melding som sier at det kreves passord for å åpne dette dokumentet. Da går vi til lagre, datamaskin. Etter at du har lagret og lukket dokumentet, blir neste gang du får åpne det. Word, Office eller Excel spiller deg om passordet til dokumentet. Etter at du har skrivet passordet, vil dokumentet vise seg, og brukerne kan lese det. Sånn, og det er sånn du krypterer et dokument i Office. Hvis du likte dagens tips, husk å følge oss på YouTube, like oss på Facebook. Trenger du hjelp, kan du alltid ringe kundesenteret på 33 29 10 20, eller send oss en mail på support@ags.no. Har du flere tips vi kan bruke i fredagstipsene, så sender du en e-post til tips@ags.no. Au revoir!